Ole Jervik, I er nu ligaens bedste hjemmehold med den her sejr. Hvad er det med den her hjemmebane? Jamen, vi er gode her. Vi er trygge her. Har en flott selvtillit og ved at vi oftest vinner også når kampene blir jevne som i dag mot slutten. Så ved vi egentlig at det skal meget til for at vi smider poeng. Vi har gjort det en gang i år, og jeg håper ikke det skal igjen. Ja, for det kniber jo undervejs til tider, men hvad finder I så frem, når I har dårlige perioder? Ja, men det er, jeg ved ikke om du har sett de to kampene tidligere. Vi har spillet i år mot Holstebro. Det er to hold som står forholdsvis fornuftig til hinanden. Det blir gode håndballkampe. Og så er det klart så bølger det litt etter hvert som holdene finner ut av noe og lever noe annet. Så det går litt sånn, det går i berg- og delbøyene. Men som jeg sier, så har vi den selvtilliten som skal til at vi vet vi vinner det til sist nesten alltid. Så virker det også som om du har en selvtillid, at nu skal den afgøres, nu må jeg hellere lige tage nogle bolde? Ja, det ved jeg ikke, men jeg håber jo at jeg kan få arme og ben på så mange bolde som mulig i løpet av en kamp i dag. I dag er det veldig fornuftig, og flere av dem kommer også på slutten når det avgjør, så det er jo selvfølgelig fett å kunne bidra. Vi har en kommentator der sidder deroppe, han vil så gerne se din sejrsdans. Må vi se den? Nej, det er sådan, det jeg har hovedmist hver gang det sker. Du får ikke se den sådan uprovokeret, det der kommer ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg laver engang. Og så har jeg lagt mærke til, at det er kun den ene rytmen, som egentlig tænder mig. Jeg ved ikke, måske skal vi få på den hjemme også. Ingen dans uden musik? Ingen dans uden musik. Egentlig ingen dans nogen gang. Ja, så det er ikke min stærke side. Tillykke med sejren, trods alt. Tak. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.